Slutt å drive med bøll. Slutt. Slutt å drive med tull. Slutt, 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 slutt. Ha deg unna. Takk. Alright, sjekke han som tilbake fra Spania. Yes, Nordavind tilbake fra ferie. Det skal komme masse fete videoer. Det skal komme masse fete streams fremover. Sommerferien her kommer til å bli konge, både for meg og deg. Så yes, vi tilbake på The Hive. Vi skal spille Sky Giants i dag. Jeg tok og recordet en Sky Giants video før jeg dro til Spania, men som dessverre ikke kom ut, for det liksom... Det liksom, den holdt på å stoppe til YouTube når vi skulle dra, og den ble liksom ikke ferdig, så jeg måtte bare ta og slette den egentlig. Og jeg sa så mye i den videoen som var liksom sånn, ja, nå er jeg sikkert i Spania, og masse sånne ting som ikke henger så veldig mye på grep akkurat nå. Så vi skal ta og spille en ny match med Sky Giants. Dette skal bli dritartig, vi bare kjører på. Skal vi se, vi følger horden, vi følger ham her, vi følger spillerne, og de hopper rett over, de hopper liksom, ok. Skal dere bare hoppe rett ned her, dere da? Ok? Sånn, ok. 360 no scope, oh my god, woo! Ok, jeg feilet. Jeg bare, nei, det gikk ikke. Yes, vi på det blå teamet. Blå farge, en av mine forutfarger. Supert. For dem som ikke, oh shit, herregud! En creeper, hva han her for? Uansett, for dem av dere som ikke har spilt Guardians, Sky Giants, hva er det med meg i dag? Altså, herregud, det er greit at det er to uker siden jeg har filmet en video, men jeg må jo klare å snakke. Uansett, for dem av dere som har ikke spilt Sky Giants enda, så det en kombinasjon. Eller det på en måte, hvordan skal jeg si det? Det på en måte en sånn... Det Bed Wars, Sky Wars, Press, Sky Giants. Det rett og slett egentlig det. Så vi har akkurat som på Sky Giants, nei på Sky Wars, vi har Ors, så vi må ta og mine dem, og det jo det samme egentlig her også. Bed Wars, så har vi jo en seng, og så har vi en liten shop med en del ting. Her da på en måte senga vår, yes. Dette da en stor giant. En stor zombie giant med liv. Han har 850 liv, som da 100%. Så vi skal for å ta ut et annet lag, så må vi gå til en annen øy, og så må vi ta ut deres gigant, zombie giant. Så, yes, vi må gear oss opp, herregud. Systemet her, den bruker gull, som dere kan se rett over hoppbarnen min, så har jeg en sånn gullsymbol og hvor mange gull jeg har. Her kan jeg kjøpe meg gear. Altså det superbra, og mine sånne gullblokker, sånn som, skal vi se, skal jeg finne et eksempel på da. Gullblokker sånn som det her, sånn som det her. Så får jeg mer gull, jeg vet ikke hvor mye gull det snakker om egentlig. Det står da, ok. Hvor mye gull jeg får, supert. Så da kan jeg kjøpe masse, de har masse fett i shoppen, i denne merchanten, som jeg skal gå og kjøpe etterpå, så dere får helt annet. Men jeg kan jo selvfølgelig få tak i et fullt diamond gear, bare med mine det her, og få det beste gearet. Så det jo strålende, altså strålende. Shit, nå skjønner den grønne, jeg har sovnet potion, jeg har ikke noe brått armor. Vi tar ut grønne, kom igjen, ta han ut, du er ikke brått lag, du får ikke ta giant vår. Yes, super, vi fikk 250 gull for det også. Ok, det var blå, herregud, de skremmer meg. Ok, nå kan vi ta i alle fall og kjøpe her nå, vi trenger damleggings, helmet, vi tar og kjøper det, putter på oss det. Og så vi egentlig ut på, nå rocker vi og ruller en vil trenger, 250 gull for en bue, det har vi nok det. Og så har vi litt mer gull, 400 for det, da har vi ikke nok det, men vi kan ta og... Nei, vi har ikke fjær, så vi kan ikke ta og lage oss noe. Så det jo litt nedtur da, det var litt nedtur. Så jeg må bare ta og flytte inn alt det her. Det her kan jeg ta bare på, flint kan jeg også ta her, kan bare liksom bruke det som på en måte min kiste. Stick, string, bue har jeg, sant? Sånn, der, dette trenger ikke jeg. Kanskje trenger, nei, jeg vet ikke. Jeg litt usikker hva jeg trenger og hva jeg ikke trenger. Men, vet du, nå, vi kjører på, vi fighter, kom igjen, vi går til midten. I midten så kan det også spåne en beast, et beast som i midten, som vi kan ta, da får hele teamet et bonus. Den spåner om 40 sekunder nå, så kjører det på der tabben, på der siden, ja, på der siden igjen, på høyre siden her. Så det jo ganske fett det også. Skal vi se, her masse ting i kistene, ja, vet du, jeg trenger ikke det her, jeg gjør ikke det. Og der, vet du, nå spåner den Halla, han heter Hydros. Halla Hydros. Han har litt mye liv også, men med sharpness 1 så tar han ganske nett ut. Her kommer en team ut også, nå går det egentlig ganske bra. Så da jeg spent på hva slags... Oi, herregud! På hva slags effekt... Halt hjertet igjen! En gall! Hallo! Du kan ikke gjøre sånn her, det her var slemt! Det der var slemt, det var ikke ok, det var ikke innenfor.
Ikke. Åh, ok, vi fikk et helt boost. Steke, da får vi masse. Vi får kjempe masse. Vi får kjempe masse gull. Åh, by the way, forresten. Mappa i Team Liquid, han goldfan der, han kjenner, han der, han er kjenner, han goldfan. Litt artig. Det visste ikke at han som har bygd noen mappa her. Men han kjenner, det litt kult. Det veldig tøft, han kjenner selvfølgelig gjennom Sumaris da. Siden han jo en av Norges bygger da, så det jo egentlig ganske tøft. Kom igjen kompis, kom igjen da, ok, stikk nå, da tar han, vi tar han. Kom hit da, Lauritz, kom hit da. Ok, Lusha, supert. Lauritz, kom igjen da, kom hit da. Kom hit, Lauritz, en tulling. Må ikke du stikke av nå? Nå skal Nora vinne. Nora vinner tilbake før. Hoppa ned. Hallo, jeg skal ta han ut. Hallo! Hoppa han seriøst ned? Nei. Dette fungerer ikke. Ok, så vi later som ingen så der. Liksom, ingen så at du feilet totalt og... Nei, ingen så det der. Det der så ingen. Men, vi skal ta ut en giant nå. Skal vi se her da, gold har 69%. Oh, Kiss, du har mye bra armor nu. Ok, hallo, der fikk jeg et slapp av han. Kom igjen. Han der får så mye bedre hits som meg. Han der fikk så mye bedre hits på meg, dere aner ikke. Jeg fikk ikke å slå han i gang heller. Han der bare Nei, vet du, herregud, han der var flink. Han der var god. Motsatt til meg, så han der var veldig god. Men jeg skal ta og kjøpe Nei, ikke jeg skal ikke ha en bue til, hallo. Jeg skal ha en bue til, jeg skal bare pile her. Skal vi se, du er wanted du plutselig. Men det er jo ganske bra da. Skal vi se. Ok, du slår den bare rett ut, du har knockback 1. Knockback 1 er jo også super opp da. Skal vi se. Ja, det er nøttig ikke. Tre stykker på det. Nei, det der funker ikke. Altså, jeg er ikke noe flinkere game on her heller. Men steak, det der fungerer ikke altså. Det der fungerer ikke. Der vi må ha emerald for at vi må ha lapis, vi må ta enchante. We have to do enchantments, yo. Der også, du kan jo egentlig bare gå unna, ha det bra, snakkes. Aldri. Håper du hopper ned og dør. Herregud. Og der er han, vet du, han er wanted. Vi har bra sverd, det har ikke han. Vi har bra sverd, det har ikke han. Ja, vi tok henne ut med 400 gull. Åh, så deilig. Åh, herregud. Nei, partyguy. Det er ikke noe party nå, vet du. Det er ikke noe party nå hvis du skal gjøre sånn der. Kom igjen da. Der vet du, nå vet du, to stykker og... Åh, så bra. Kom igjen da, gravemannen. Graver du. Kom igjen da, nå tar den ut. Vi tar den ut. Ja da, supert. Åh, det her går jo som en lek for meg, det der. Den heter Brave Man, faktisk ikke gravemannen. Men det her går jo som en lek. Ok, nå må ikke du komme her etter meg da. Skal vi se. Må ikke du komme etter meg, kompis, for da er jeg ganske død hvis du kommer etter meg. Skal vi se, jeg skal prøve å få noe som datt ut. Det som skjer er at jeg som datt ut. Nei, jeg gjør ikke det. Åh, jeg har rampage. Åh, herregud, jeg blir wanted. Nei, nå dør jeg. Herregud, jeg har rampage. Det er som han igjen. Kompis, ikke kult, kompis. Ikke kult. Ok, hva skal jeg gjøre nå? Skal jeg ta og returnere tilbake, eller? For nå er jeg ganske wanted. Whoop, halla. Det der skjer nok ikke, kompis. Whoop, Ok, nei, søren nå. Det der fungerte så absolutt ikke. Jeg prøvde å komme meg tilbake til blå base, men det der fungerte ikke. Jeg var på rampage da, det var jeg, så absolutt. Så det gikk jo egentlig ganske bra det. Men vi må prøve å ta, skal vi se, magneta har det mest. Har mest håpet. Gull har mest håpet. Tulla. Og vi er ikke gull. Vi er ikke gull. Det er ikke bra. Det er ikke gull, det er godt. Vi er blått. Da tar jeg blått glass. Bare for at det er liksom hallo. Teamfarge. Ja. Fresh XP ball. Ok, jeg fikk jo nesten ingen XP av det her da. Tate. Bortkastet gull. Ikke kult. Vi skal kjøpe mer. Jeg brukte opp all gullet mitt på det her da. Det var ikke kult. Skal vi se hvor kommer pilene fra. De kommer for å brake seg uten det. Det er den, vet du. Den gjemmer seg i trærne. Halla, kompis. Nå skal jeg ta deg ut. Nå må du passe deg. For nå kommer jeg. Nå kommer Nordavind. Ta deg med storm, gutten min. Slutt å drive med bøll. Slutt. Slutt å drive med tull. Slutt. Ha deg unna. Takk. Og vi er på 17. Nei, det var blå, 23. Seriøst, han tok jævlig masse.
enda en gang? Hallo? Og der står han, han står der han ja. Men det var ikke han der da? 11% igjen, ta han ut, ta han ut, ta han ut, ta han ut, supert. Ok, nå, herre Jesus, vi må protect. Protect, giant. Vi har liksom sånn, sånn seriøst, vi har nesten ing... Ok, det her, her kan det gå ganske galt for oss, så det her kan ikke gå. Nei, nå er nei! Vi er så døde, det her går ikke, nå er vi døde. Skal vi se hvor står det bra, og står dere fra han, vet du. Der, vet du, der tatt de, sør nå. Søren også, det der var ikke bra, det der var ikke kult. Ah, herregud. Men uansett, Sky Giants, herregud, det var jo en dritartig game mode. Jeg digget jo Sky Giants. Så vet du, det er kjempeviktig at du tar og legger en like. Tar og legger en kommentar om du ønsker mer Sky Giants. Det har vært superkult, i alle fall om du har gjort. Halla, Marti. Halla, kompis. Hva skjer, bror kjønn? Halla. Så du får ta oss og gjøre det hvis du ønsker mer Sky Giants. Jeg synes det var kjempeartig. Jeg er sånn garantert å lage ut mer video av det her. Det var i hvert fall veldig artig, men jeg vil ønske å høre deres mening om det. Så ta gjerne en tommel opp, ta gjerne og kommenter, tjern og abonner, og så får du ha en riktig fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra. I'm a shuffle like a hoverboard. Stay up, never land, and you never saw it. And when I see me slow down, but I never thought.